Hver gang vi diskuterer fattigdom I Stortinget, så sier regjeringen to ting. For det første så det prat hele tiden om den nordiske modellen. Den nordiske modellen vel og bra, det mener helt sikkert også de borgerlige regjeringene I Sverige og Danmark. Den andre tingen man poengterer, det at det står verre til I andre land. Og så drar man bestandig frem Spania. Men det jo liten trygghet og trøst for de som har falt utenfor I Norge, at det står verre til I Spania. Jeg har av og til inntrykk av at den rødgrønne regjeringen så opptatt av å sole seg I glansen av den nordiske modellen at man glemmer skyggesidene. Det riktig det som statsråden sier, at I en periode med økt økonomisk vekst det lettere å få til økt sysselsetting. Men I den perioden vi hadde fra 2005 til 2007, så hadde vi økt økonomisk vekst, vi hadde økt sysselsetting, men flere som falt ut av arbeidsmarkedet, flere som gikk på uføretrygd, flere fattige. Hvordan blir det da, statsråd, I en periode hvor vi får færre, altså økt ledighet, da kommer vi også til å få flere som faller ut av arbeidsmarkedet I enda større grad enn før. Hvorfor vi understreker viser til den nordiske modellen nettopp fordi at det faktisk viser seg at I store hele så har man mindre forskjeller og mindre utstøting av samfunnet I de nordiske landene man har I mange andre land. Men jeg helt enig med representanten også at for de som faktisk utstøtt av samfunnet og opplever at de ikke kommer inn I det samfunnet som andre en del av, så hjelper ikke det. Men derfor så har jeg også understreket, og regjeringen fører en politikk man prøver å være målrettet I forhold til nettopp de gruppene, I tillegg til at man må ha de store overordnede universelle ordningene. Men vi vet altså at særlig det å ha en god barnehage, leksehjelp, utdanningssystem de tingene som nettopp hindrer en reproduksjon av fattigdom. Den bryter på en måte den reproduksjonen som ligger der. Og derfor så det noe av det regjeringen fokuserer mest på.